Hvorfor velger du å gå ut og snakke med media om denne saken her? Først og fremst ønsker jeg hjelp og tips til å finne sykehus i utlandet som er seriøs, som kan gi meg en sjanse til, hvis de synes det er verdt. Og så synes jeg det er veldig viktig å fokusere på at jeg ønsker at det skal bli vervet flere blodgivere og donorer. For det trengs hele tiden, og folk havner utenfor ulykker, og folk får kreft, og da trengs det blod. Og det er en del av behandlingen, og det er utrolig viktig. Og det er ofte at det er mangel på blodgivere, og det er utrolig viktig at folk verver seg. Og det er også viktig at folk verver seg som donorer, for at fortsatt så er det folk som sliter med å finne donorer, selv om de fleste finner. Men fortsatt så er det noen som sliter. Og det er jo en utrolig trist beskjed å få for noen, hvis de ikke har en donor til dem. At det er det eneste som er problemet, liksom. For at det bør man jo kunne finne. Og donorer er med på å redde liv, og det er så å si null risiko med å være beinmargsdonor. Og det er veldig liten sjanse for å bli valgt ut til donor, men bare det at man melder seg opp, det er utrolig viktig. Så derfor så kan man melde seg som blodgiver, og da får man spørsmål om man vil bli beinmargsdonor også. Og da anbefaler alle å krysse av for det. For det er utrolig viktig.